56, sentralgrenseteoremet, det skal vi fortsette med nå. Og jeg har lyst til at vi da skal gjøre en liten ting sammen, og vi kan skrive det helt øverst på side 256. Nei, 254 mener jeg, vi kan helt på overskriften der. Her har vi en liten plass, og en ting som ikke står i kompendiet, som vi i hvert fall ikke på en direkte måte da, vi kan ha som en liten oversikt. 77CLT, bare kaller jeg det. Central Limit Theorem. Jeg tar kort versjon på tavla. Og øverst her kan vi bare skrive en liten ting. Et par figurer, øverst på side 256. 254. Der er det to figurer som er aktuelle. Og dette her er de to figurer vi skal skrive opp. Og det her på en måte oppsummerer sentralgrenseteoremet, nemlig at hvis vi starter her med px, store x, lille x, som funksjon av x, da har vi en gitt fordeling. Og den kan være alt mulig rart. Det her, det er sannsynlighetsfordelingen til snittet x bar. Der p av x bar lik lille x bar, som funksjon av x bar. Og det er dette her CLT sier noe om. Og så vil jeg også definere under her hva jeg mener med x bar. Det er da 1 over n x1 pluss x2 pluss og helt opp til x nils. Og disse figurerne her, de er ganske illustrative og oppsummerende om hva sentralgrenseteoremet sier, og hva det går ut på. Nemlig at vi starter med hver enkelt av disse x-ene. Dette her er jo bare gjennomsnitt. Men det er gjennomsnitt av stokastiske variabler. Så x-ene her, det er stokastiske variabler. Det er ikke observasjoner. Det er ikke mengder, men det er stokastiske variabler. Vi husker de tre typer objekter vi ser på i det kurset her. Det vi så på i kapittel 1 var bare rendyrka observasjoner, lille x. Så i kapittel 2 og 3 og 4 så var det med mengder, addisjonssetninger og total sannsynlighet og så videre. Venn-diagram, A og B, det var mengder. Det var en andre type objekt. Og den tredje og siste hovedtypen, i hvert fall objektet vi ser på, det er store x-er som er stokastiske variabler. Så det er tre forskjellige ting, men de er ganske analog riktig nok. Men det er tre forskjellige objekter. Og her ser vi at den stokastiske variabelen her, og snittstokastiske variabelen, kaller vi x-bar. Og gjennomsnittet av n antall stokastiske variabler, det er selvfølgelig bare å summe det og dele på antallet. Det er helt analog til situasjonen om, i kapittel 1, der vi for eksempel skal regne gjennomsnittshøyden av dere her i klasserommet. Og la oss si at dere er 100 personer. Da har vi n lik 100, og så summerer vi alle høydene. 1,65, 1,80, 1,75. Summerer alt det og deler på antallet personer, for eksempel 100. Da får vi snitthøyden. Og helt analogt så er det her snittet av stokastiske variabler. Men der hver enkelt av dem har en eller annen fordeling. Og den har en eller annen fordeling som vi har tatt bare blankt her nå. For dette kan være hva som helst, bare de er de samme. Men dersom de er de samme og de er uavhengige, da vil vi, dersom n blir stor nok, så vil denne fordelingen alltid bli det her. En normalfordeling som ser sånn ut. Uansett om for eksempel fordelingen her kan kanskje være bipolar, altså være, den kan være sånn. Det går an at hver enkelt av disse x-ene har en sånn fordeling. Eller kan være alt mulig rart. Men denne fordelingen, uansett hva disse
hver enkelt av disse har, vil ha en normalfordeling. Det det sentralgrenseteoriet vil si, og det skal vi formulere matematisk og forklare på norsk etterpå. Det ofte at gjennomsnittet rett linje, kan du tenke på? Ja. Da får du gjennomsnittet. Ja, det kan du si. Hvorfor det her som en andre gradfunksjon? Det jo for så vidt ikke helt en andre gradfunksjon, men det ligner litt i den forstand at det en sad face. Men det her en andre gradfunksjon, men det en såkalt eksponensialfunksjon. Dette her en normalfordeling. Men det her betyr, det da at hvis nå for eksempel at det her var en stokastisk variabel for høyden da, til dere i klassen, så la oss si at gjennomsnittshøyden 1,75. Så det betyr at det her tyngdepunktet til snittet, altså at snittet ligger på 1,75. Og at det har en viss usikkerhet, det avhengig av hvor bred eller hvor smal den bredden her Men det som hovedpoenget her, som vi skal komme tilbake til, det at uansett hvilken fordeling disse her x-ene der har, for dette her på en måte sånn, så alle disse x-ene her, hver enkelt av dem, har en sånn fordeling. Så hvis vi kaller det xi da, sånn, og der i-en er x1, x2, det kan være hva som helst av dette. Så uansett hvor rar figur den der har, og uansett hvor rar form denne her har, så vil denne ha en helt spesifikk form. Og det det vi skal se litt på, det bare som en oppsummering, så vil jeg at vi skal se på eksempel på side 256, så hvis alle slår opp der, så vil jeg at vi skal regne ut forventningsverdien til de forskjellige, for å se hvordan den utvikler seg. Og da vil jeg på side 256 og på figur 7.30, der vil jeg at vi skal skrive litt på siden. Da skal vi liksom kladde litt forventningsverdien. Av den x-baren der. Men nå, her jo bare n lik 1 da. Og da må vi bruke definisjonen. Og så setter vi inn det, og så får vi. Ok, det første verdien til terningkastet vårt, for dette her var eksempel med terningkast, det 1 ganger sannsynligheten for at vi får en 1 her. Og når vi gjør bare ett forsøk, så ble vi enige om at det var, som vi ser her, en sjettedel, eller 0,17 cirka. Pluss at vi får en toer, det sannsynligheten en sjettedel. Treer, en sjettedel. Fire, en sjettedel. 5 ganger tyngden, pluss verdien ganger tyngden. Og det her, når vi setter inn det her og regner ut, så får vi 3,5. Så det betyr at når vi bare har ett forsøk, det jo liksom et litt rart, sært tilfelle da. Og gjennomsnittet av, men vi har bare ett forsøk, det jo bare en. Men da blir fordelingen en sjettedel, sånn som dette. Og forventet antall øyne i terningen er 3,5. Hvis vi gjør to forsøk, da får vi denne figuren her, sånn som vi regnet ut forrige gang. Og hvis vi da heller ser på en figur da, som ligner litt mer på en andre i stedet for, så kan vi slå på denne siden, og så skriver vi på venstre siden her, og det her på side 258. Så slår vi jo på side 258, og regner ut den tilsvarende her, e av x bar.
Og det vi regnet ut, det forventningen av snittet. Altså, vi regnet ikke ut forventningen til hver enkelt av dem. Det vi derimot gjør, det å regne ut forventningen til denne. Forventningen av et snitt. Vi regner ikke ut forventningen av en hver enkeltstående stokastisk variabel. Det gjør vi ikke. Det vi derimot gjør, er å regne ut forventningen til snittet. E av x bar. Og nå regner vi ut E av x bar når vi har gjort to forsøk. Og da må vi bare bruke definisjonen av det her. Og det er sum i er lik 1 til n, der n er lik 2 i dette, eller n er lik 1 til n, x i bar gange p av x bar lik x i bar. Og da ser vi at snittet er lik 1 her nå. Jo, at gjennomsnittet er lik 1 gange tyngden. Og så må vi finne ut hva tyngden er, da. Jo, det er cirka 0, jeg jukser litt, da. Jo, det er 1/36. Pluss, og at gjennomsnittet får en verdi 2. Jo, hva er sannsynligheten for at gjennomsnittet får... Nei, den kan være 1,5, kan den være. Neste kan mulig verdi. Hva er sannsynligheten for at gjennomsnittet blir 1,5? Jo, det betyr jo at det er jo at hvis vi får en ener og en toer, eller en toer og en ener. Og vekta på det blir det tallet der 2/36. Men nå skal jeg vise dere hva en god statistiker gjør, og hvordan vi kan argumentere. Dette er sannsynlighetsfordelingen. Ser dere at den sannsynlighetsfordelingen der er helt symmetrisk? Altså, om du deler på midten, så er du lik den ene siden som den andre. Da kan vi bruke stirremetoden til å se hva den vekta summen her blir. For forventning er en vekta sum. Vi kan bare bruke stirremetoden i å se hva den forventningsverdien, tyngdepunktet om du vil, blir, bare ved å stirre på den symmetriske figuren. Og er noen som ser hva det tallet her blir? 3,5, ja. Det er rett. Hvordan så du det? For det er midterste der, og det er midt mellom 3 og 4. Ferdig. Ok, nå gjør vi 3 forsøk og tar gjennomsnittet av og forventningen av snittet av antall øyne dersom vi tar snittet av 3 forsøk. Og dersom vi tar snittet av 3 forsøk, så skal vi regne ut forventningsverdien. Og når vi regner ut forventningsverdien når vi tar av gjennomsnittet ved 3 forsøk, da må vi se på den tilsvarende figuren, la oss si 8, la oss heller gjøre det, for da blir det mer tydelig. 8 forsøk. Da blir det her sånn, og da må vi i prinsippet sette inn i definisjonen av den her, og da ser vi det at det er x-bar, vi skal regne ut forventningen til. Men når det er x-bar vi skal regne ut forventningen til, da er det x-bar sannsynlighetsfordelingen som gjelder. Akkurat samme her. Det er x-bar sannsynligheten, nei, x-bar vi skal regne ut forventningen til. Jo, da er det x-bar sannsynlighetsfordelingen som inngår her. Med andre ord, det som står her av stokastiske variabler, i dette tilfellet x-bar, det må også stå der og der. Så
Så hvis det har stått E av Y bar her, så har det måttet stått Y I bar her og Y bar her. Det et stort poeng. Det som står her, X bar eller Y bar eller whatever, det må stå her, Y bar eller X bar eller whatever, og her. Så hvis det denne vi skal beregne forventningsverdien av, da det en tilsvarende sannsynlighetsfordeling vi trenger til X bar. Og da, når vi bruker definisjonen her, for dette jo bare definisjonsligninger, altså vi går tilbake til jordas opprinnelse, det kan vi alltid gjøre, men ofte blir det mye arbeid, ikke alltid det hensiktsmessig. Og så setter vi inn, og så regner vi, og så får vi et svar. Men av samme grunner som før, hvilket svar får vi i det tilfellet når vi tar gjennomsnittet av antall øyne, og vi tar 8 forsøk og tar gjennomsnittet av det? Hva får dere bare ved å stirre på den figuren der? Enig? Med andre ord, hvis vi tar alle figurene på ett brett, så det kanskje enklere å se. Da kan alle slå på side 260. Så skal jeg prøve å få alle figurene på ett brett. Når jeg har alle figurene på ett brett, da ser det sånn ut. Og vi ser at det X bar som står på siden her. Det X bar og X bar. For det det som interessant her. Så det denne fordelingen vi ønsker å finne for X bar. Og legg merke til en ting. Forventningen når vi bare gjør ett forsøk og tar gjennomsnitt av ett forsøk, det høres kanskje litt rart ut da. Så er forventningsverdien 3,5. Hvis vi tar forventningsverdien av gjennomsnittet når vi tar to terningkast og tar gjennomsnitt av det, så blir også forventningsverdien 3,5. Hvis vi gjør 8 forsøk, og så tar vi gjennomsnittet av 8 forsøk, gjennomsnittet av antall øyne ved 8 forsøk, så får vi også 3,5. Hva konklusjonen her? Hva konklusjonen? Skriv dette der ned på side 260. Ått med den figuren der som har samlet alle sannsynlighetsfordelingene til X-bar på ett brett. Dette tror jeg ikke står, i hvert fall formulert på en annen måte da, i kompendiet, så vi kan med fordel skrive dette. Konklusjon. Snitt, forventning av snittet. Legg merke til hvordan vi leser dette her. E er jo expectation. Og X bare er jo bare gjennomsnittet. Forventning av snitt er det samme. Tyngdepunktet er det samme, uansett hvor mange forsøk vi gjør. Om vi gjør 1, 2, 8 eller 2300. E av X er den samme uavhengig av antall forsøk.
Og det ser vi ved styremetoden. La oss prøve en styremetode til. Det her er bredden, altså hvor mye usikkerhet, om du vil, standardavviket, det er for denne fordelingen. Det er så mye. Fra midten og ut, på denne anlegg 8, så er bredden, altså standardavviket, så stort. Og på 16 så er det avstand fra midten og ut, så stort. Og som sagt, når vi startet her da, for eksempel, så var det ganske mye større. Hva blir den andre og siste konklusjonen av variasjonen til gjennomsnittet? Usikkerheten, spredninga til gjennomsnittet. Er konklusjonen den samme at spredninga er den samme uavhengig av antall forsøk? Usikkerheten, og så kan vi gjerne skrive det her, usikkerheten skråstrek spredning, den blir mindre. Og der har jeg lyst til at vi skal få en forståelse av hva det her betyr, om det stemmer med intuisjonen deres. La oss se på en ting. Skal jeg ta et eksempel. La oss si da at hele verden består av to personer. Og så skal vi se fordelingen mellom mann og kvinne. Og la oss si at det er bare to damer i verden i begynnelsen. Og hva er gjennomsnittet da, av akkurat det der? Jo, det er 100% damer, hvis det er to mennesker på jorda. Slik at da er det stor usikkerhet når du har bare en så liten populasjon. Man lar se på hele verden i dag, som er 6 milliarder mennesker, og ta gjennomsnittet av kjønneske til å si. Altså, da har du rimelig 50% av de 6 milliardene er damer, og de andre 50% er menn. Så om vi kan kalle det, det var ikke helt godt eksempel kanskje, men gjennomsnittskjønnet, om vi kan si det, er nøyaktig midt i mellom, når du har 6 milliarder mennesker å ta av, sånn som det er på jorda i dag. Så gjennomsnittskjønnet, da, om vi kan si det, det er midt i mellom. Men hvis vi har ett eksempel, da vi har bare en populasjon på to mennesker, og begge damer, da er det 100% damer. Så det vi ser, det er da at men hvis vi nå tar hele klassen her, for eksempel, som er, la oss si, 100 personer, da er det såpass mange at da er det ikke så veldig langt fra 50-50. Så har vi tatt en faktisk undersøkelse her, så er det ikke så veldig langt fra 50-50. Så det betyr at jo større ensemble, eller større antall stokastiske variabler vi får, og så regner vi snittet av det, jo mindre blir usikkerheten. Det er det denne konklusjonen sier. At hvis vi gjør veldig mange forsøk, 8 forsøk for eksempel, og gjør veldig mange forsøk, så blir usikkerheten mindre jo større populasjon vi har. Husker dere den der videoen fra New York Times, det er barnetv-videoen fra New York Times, om kaninene som skulle veies? Og der var det sånn at de tok gjennomsnittet av et utvalg, en populasjon. Og jo større den utvalget ble, altså først tok de bare 5 kaniner, og så tok de 10 kaniner, og så 100 kaniner, og så regnet de opp gjennomsnittsvekta. Og jo større antall den gruppa, den utvalget, den sampelen var,
Jo, mindre usikkerhet var det forbundet med. Og det er det som er hovedkonklusjonen, og det den matematiske greia her sier, nemlig at jo større n blir, jo mindre blir usikkerheten. Så usikkerheten endrer seg, men forventningen er den samme, uansett om n blir stor eller liten. Og disse to tingene her, det skal vi se på senere i dag på øving 6, når vi skal se på øving 5 i forbindelse med antall solgte biler, som er et økonomisoppgave, der vi skal se hvordan den tilsynelatende, abstrakte teorien her, som ikke har noen anvendelse, faktisk har en anvendelse i dette tilfellet i økonomisammenheng. Så, når det sagt, så det som står på side 265, det egentlig det jeg har formulert på en litt mer matematisk måte. Hvis alle står på 265, så kan vi se på det litt sammen, og forstå at det jeg har sagt her på en litt mer folkelig og norsk måte, det er faktisk det samme jeg har sagt der på en litt mer presis og litt mer matematisk måte. Og det som står her, at 261, ja, 261, ja, side 261. Så hvis alle slår opp på 261, så ser vi da at sannsynligheten til gjennomsnittet, x-bar, altså p av x-bar, blir smalere og smalere med en bestemt fordeling. Altså, når n blir stor, la oss si at dette er n lik 3. Og hvis vi nå har n lik gjort det tilsvarende, la oss si at dette da er n lik 8, da har vi fått noe sånt. At den blir mer pika rundt forventningsverdien, som er den samme for begge to, men den ene er smalere enn den andre, fordi at n antall forsøk er større. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor er den der høyere enn den, hvorfor er den rød høyere enn den hvite av disse to her? Arealet er det samme, ja. Fordi at vi er nødt at det røde arealet her, det må være lik det arealet her. Så det hvite arealet må være like igjen. Og det røde arealet, det må også være like igjen. Dersom dette her skal være en gyldig sannsynlighetstetthet. La oss formulere sentralgrenseteoremet eksplisitt på side 261, og det har jeg lyst til å spandere på med og skrive på tavla, og da må jeg ha litt mer plass. 261 kan alle slå opp der. Skal vi prøve å formulere dette på en god måte. Og det vi skal formulere nå er veldig matematisk. Men det betyr på godt norsk, det er det vi har skrevet her, som vi akkurat viska ut nå. Og da har vi her, setning. Og det her er den største og den viktigste setningen vi kommer til å lære i det kurset her, og det her er en sånn kjendis, det er en celebrity, dette her. Bare prøv å google sentralgrenseteoremet, og du får opp en haug med treff på Google. Så det er veldig kjent. Så det vi startet med, det er la x1, x2 og opp til xn være, og det er to forutsetninger som må være oppfylt, og vil formulere her på en litt annerledes måte, og litt mer sånn oppskriftsmåte på tavla. Det er at xi skal ha samme fordeling. Det betyr at hver enkelt av disse her, x1, x2, x3, de kan ikke være forskjellige, de må være like. De må ha den samme fordelingen. Alle x'er. I tillegg til det,
så må den være uavhengig. Det er det sterke kravet som vi husker. Er dere som husker hva det litt svakere kravet var? Ukorrelert, ja. Det er det litt svakere kravet. Hvis de er uavhengige, det er det sterke kravet. Det er et veldig sterkt krav mellom stokastiske variabler som er uavhengige. Hvis de er ukorrelert, så er det litt svakere krav. Og så antar vi her nå at de har samme fordeling. Og hvis vi ser på den figuren her, skal vi bare prøve å ha stirremetoden på noenlunde. Hva er tyngdepunktet eller forventningen til denne bipolare sannsynlighetsfordelingen her? For fordelingen kan være sånn. Er det så greie å si det med stirremetoden sånn noenlunde? Hvor er tyngdepunktet? Her ser vi det enkelt, for det er jo på midten. For en symmetrisk fordeling så er det enkelt å se, for det er bare på midten og ferdig med det. Men her da, når vi har to sånne, hva skal jeg si, asymmetriske kamelpukler, hvor er tyngdepunktet hen da? Er det her? Eller her? Eller midt mellom? Ja, og så hvis det er midt mellom, da hadde vært sånn, da hadde de vært veldig stor, vært like stor. Men fordi at den der er litt tyngre, så er tyngdepunktet tippet i, cirka her. Så la oss kalle den her bare for e av xi, lik, la oss kalle den bare for my. La oss si at my er 2,5 da, eller bare et tall. Så hver enkelt av disse her har en forventning på 2,5. Slik at hver enkelt av disse x'ene her skal ha samme... Ja, jeg tror jeg skal skrive det under i, for da får jeg litt... mer plass. Og så samme e av xi og samme var av xi. Så den første forutsetningen for at det store kjendisteoremet vårt skal gjelde, det er da at hver enkelt av x'ene må ha samme fordeling, uansett hva det er, fin eller mindre fin, skal jeg si, symmetrisk eller ikke symmetrisk, og de må ha samme tyngdepunkt og samme usikkerhet. Og i tillegg så må de være uavhengige. Dersom det er sånn, da er gjennomsnittet, som er x bar lik x1 pluss x2 pluss xn del på n, i grensen når n er lik stor, og vi skal spesifisere hvor stor etterpå. Men la oss si at den er stor da, i en viss forstand. Da er x bar, og så n bølge der. Jeg har en liten skrivefeil på, side, på ligning 270. En liten skrivefeil der. For det skal være en bølge og ikke to. Da går den her som normalfordelt med forventninger e av xi, komma, variasjonen av xi delt på n. Det er et godt spørsmål. En grense hva som er stor blir spørsmålet, og svaret er ja, men det skal jeg komme tilbake til etterpå. Dette her er sentralgrenseteoremet, og dette kan jeg garantere dere at dere får på øvinger, og kanskje andre sammenhenger.
La oss prøve å forstå hva dette betyr. Det dette sier, det det at dersom vi har en gjeng, dersom vi gjør en antall forsøk, og X da beskriver de respektive forsøkene, og vi gjør en forsøk av dem som beskrevet av en stokastisk variabel, og alle de forsøkene har samme utgangspunktfordeling, for eksempel noe sånt. Og hver enkelt av disse her har samme fordeling og samme forventningsverdi, for eksempel 1,75 cm, da, hvis det var høyde eller hva det skulle være, vingespenn til drager, sånn som det var på en New York-video. Og la oss si at forventningen til hver enkelt av x1 og x2, x3, x4 har en tyngdepunkt eller forventningsverdi e av xi på 1,75. Da sier sentralgrenseteoremet at denne gjennomsnittsstokastiske variabelen x-bar, den vil ha det samme gjennomsnittet 1,75, men med en ganske smal usikkerhet. Så tyngdepunktet den samme. Altså forventningsverdien, eller tyngdepunktet til x-bar, den samme som tyngdepunktet til hver enkelt av dem, 1,75. Uansett om vi gjør mange forsøk eller få forsøk. Men spredningen av usikkerheten, den blir mindre og mindre jo flere forsøk vi gjør. Jamfør at hvis det to mennesker på jorda, eller 6 milliarder mennesker på jorda. Matematisk så ser vi det herifra. For la oss si da at usikkerheten til den her, om jeg bare finner på et tall nå da, la oss si at den her, forventningsverdien til den her er 1,75, og så sier vi at variansen til den, altså usikkerhet, la oss si at den er bare 0,57. La oss bare si det. Som et eksempel. Så hvis den der er 0,57, så skal vi se når n blir stor, så blir den usikkerheten her mindre. Så hvis vi ser det her for eksempel, at vi har n lik 3, da er usikkerheten til x-bar, den er lik usikkerheten til hver enkelt av dem, delt på n. Og hvis hver enkelt av dem, hvis usikkerheten til hver enkelt av sakarene her er 0,57, som et eksempel, så er usikkerheten til x-bar lik 0,57 delt på 3, og der trenger jeg hjelp på kalkis. Så dere kan ta opp kalkisen dere, og så kan jeg ta opp den linken her, som jeg kan linke til dere på Facebook-siden vår, hvis dere vil ha den. Den er ganske god, faktisk. Og hvis jeg skriver her da, så skriver jeg her 0,57 delt på 3, og det er 0,19. Så gjør jeg 8 forsøk i stedet for, og da skriver jeg variansen til gjennomsnittet. Variansen til gjennomsnittet, det er variansen til hver enkelt av de enkeltstående delt på n. Og legg merke til en ting, jeg skriver opp formelen først, og så tall. Jeg går ikke direkte på tall, for det er ikke så veldig glad i. Og da blir det her 0,57 delt på 8, og det blir 0,07, trenger ikke flere desimaler. Og la oss si noe, n går mot uendelig. At vi tar uendelig mange forsøk. Og da regner vi ut variansen til x-bar, det er lik. Det er lik. Variansen til hver enkeltstående av dem, delt på antallet, delt på 0,57, og så gjør jeg en sånn halv ulovlighet i matematikken, og skriver en uendelighetstall. Hva blir dette? Så hvis vi gjør uendelig antall forsøk, da blir gjennomsnittet av antall øyne på terningkast, hvis du har uendelig mange terningkast, og regner ut snittet,
Den kvite og får anlik tre. Den røde er for anlik åtte, at vi tar åtte terningkast og regner ut snittet av det. Hva er når anlik uendelig? Hvordan vil da, hvordan vil da denne sannsynlighetsfordelingen se ut i den grensen når vi tar anlik uendelig? Hva kan vi si om bredden? Den blir bare en strek opp, som dette her. Hvordan farge skal vi ha da? Brun? Blå, kanskje? Det blir bare en strek akkurat på midten. Sånn som dette. Der den ikke har noe bredde i det hele tatt. Det null bredde. Null usikkerhet. Det ekstremtilfelle når vi gjør uendelig antall terningkast og regner ut snittet av alle. Og da må vi regne ut x1, x2, x3, x4 og uendelig utover delt på det kjempestore tallet. Da får vi et snitt på 3,5 og en usikkerhet som ikke er en usikkerhet i hele tatt. Det er ingen usikkerhet. Det begynner å nærme seg allerede på 8 da. Så det er ganske null det her, jeg vil skrive og si. Så det skal ikke så mye til før det blir uendelig nok. Og det skal vi komme tilbake til i neste time. Hvor stor eller hvor mange forsøk må vi gjøre før det her er uendelig nok? Og det skal vi komme tilbake til i neste time. Da tar vi oss en pause.